god uke igjen. Hjertelig velkommen til en ny serie her på denne kanalen. Denne har jeg faktisk ventet I utrolig lang tid. Og så etter mye utsettelse av dette spillet her, så gleder jeg meg som en unge til å spille det spillet her. Den har jeg faktisk spilt da for 20 år siden, da han kom I 2000. Da tror jeg at jeg var 9 år gammel, tror jeg. 9 år gammel. Og da, I dag, så har det kommet en remake av det spillet. Og det jeg snakker om Blåklippa Grand Prix. Da jeg inne I spillet, jeg laget meg profil, og jeg valgte Benedikt Fyrfasen. Og se på bakgrunnen av flokklippet, altså, herregud. Det der jeg gleder meg sinnssykt til. Jeg har skrudd ned musikken ganske lavt, så skrudd ned de andre lydene lavere også, så det ikke blir så full høy musikk her. Alright, la oss spille. Ja, her kan vi se, dette hovedlinjen her, vi har high scores. Ja, her noen kjappe sjekkpunkt her. Yes, av alle banene som I tidsutfordring. Og så det minispill her. Som vi kan sjekke etterpå. Skal vi se. Vi har presentasjoner, eller achievements. Samleobjekter, turnering. Og så har vi bygget hjemme på Gigante, det ikke låtspill nå, vi har minispill. Bare sånn. Minispill. Men dessverre så det bare 9 minispill som med her. Men jeg kjenner de fleste fra før da. Ludvigs labyrint, Eplehøsten, Solen I farta, og så det andre ting. Og så det også Mahjong som det nyeste. Og så det Racing. Ludvigs øvelseskjøring, og så det også andre moduser her. Bygdrally, og så racing. Bygget tempo gigantet til 50%, var det også denne spillmodusen. Kjør Ludvig rundt en spesialbane på klubben, ja. Og så det historie, da. Yes! Vi kjører på. Ja, se der, ja. Ja, vi har vært så heldige å få en kanonfotograf, Randulf Småfix, til å ta fortekstene for oss. Kanonfotografen arbeider I lengdeformat, med kort lunte, framkaller egne negativer I gjøtjebad, og høyner seg derfor godt til denne jobben. Som han har lovet å gjøre unna så fort som mulig. Dette en ny fortellestemme, altså. Ja, Rand Studio! Rocket Pocket Games. Oi, det mange spillselskaper som med å samarbeide med det her. Om å lage spillet. Det helt overganskende. Mil nordover, litt øst og oppover, ligger Flåklypa. En liten fjellbygd under himmelvelvingen. Fritt for vær og vind. Akkurat der morgensola renner opp over Storjuve, bor en sykkelreparatør Reodor I Felgen. Sant å si det bare postbudet, den uheldige fotgjenger Gudleik Knotten, som finner veien opp hit med lokalavisa og ubetalte regninger. Knotten bærer frakk med stoppdekkmønster, aktiv fargeblind og overkjørt en rekke ganger. Stort mer ikke å si om han, Gudleik Knotten. Her, oppe på Flåklypa-toppen, bor Reodor sammen med sine to gode venner. Optimisten, morrafuren og alltid entusiastiske Solan Gunnarsen. Og den noe mer saktmodige Ludvig, pessimisten med angst for store forandringer. Hei, ikke sikker, men har jeg møtt deg før? Ludvig har dessuten utpreget høystue.
Ja, så er det opp til deg da. Du som sitter her foran skjermen og hjelper til med historien vår. Du kan spille mange forskjellige spill som gir deg poeng, og dem kan du bruke til å bygge raserbilen Il Tempo Gigante. Når du har bygget ferdigdoningen, helt eller delvis, ja, da vil du denne gangen få oppleve å selv sitte bak rattet. Om du vil, finnes det masser av andre utfordringer som gir poeng, både for å få bildeler eller øke poengsamlingen din. Mer sier ikke jeg. Lykke til! Du er kanskje snill og henter posten til meg, du, Ludvig. Ja, klart jeg skal gjøre det, Reodor. Ok, nå sier jeg hei igjen. Wow, dette her er helt forvinnet. La oss bare rotere kameraet her. Oh, yes! Har du sett? Oh, 360! Oh, jeg kan se baksiden der. Herregud, det er helt fantastisk! Og så er det... ja. Info om forskjellige ting her. Ja, så er det... ja, ja, ja. Herregud, det er helt fantastisk. Hage... nei, jeg ser den der. Oi, her har vi et annet spill der, og... jeg ser, det legger litt her. Ok, jeg synes jeg... jeg ser noen pakker her. Ja, ja, ja. Pakker her. Der! Her er en bildel. Den så alltid på samme plassen som i originalen. La oss bare titte litt rundt her. Vi har jo... ja, mikrofon. Og så... vi ser. Wow. Helt fantastisk, helt fantastisk. Men jeg tror vi fokuserer på det vi skal gjøre her nå, egentlig. Vi kan jo... vente på oss nå. Skal vi se. Hvordan jeg ser... der, ja. Jeg ser, går det an å... la meg se. Jeg kan ikke... nei, jeg kan ikke se den bakfra, det går ikke. Da må jeg faktisk se den bakfra, da. På foran der. Nei, men... så pen du var, da. Hei, Solan. Ikke for å forstyrre deg, men jeg tror du må hjelpe meg, ja. Kommer du, eller? Ja da, jeg kommer. Solan Gunnarsen fra Rustasaga iler til unnsetning. Hva er det du driver med, Ludvig? Jeg datt rett på rumpa, jeg, Solan. Sånn, ja. Nå greier du deg sikkert selv. Takk, Solan. Jeg skal hente posten for deg. Alle ammunisjoner og hendelsene er fra originalen. Det er helt utrolig at jeg har fått til. Og ser så utrolig bra ut i de animasjonene som vises fra meg. Og så er det en ting jeg gleder meg. Det er å spille denne Porsche-roteringsspillet. Det kan jeg si. Det er bare å trykke på postkassa der. Og så jeg noe et eller annet der. Fordi der, så er det puslespill-bit. Der ligger også puslespillet. Det er nice. Ja, det kan vi ikke se. Ok. Jeg tror nok at vi kan bare sette i gang med å... ja. La oss spille postsorteringsspillet nå. Ok. Det er greit. Ja. Sorter brevene ved å legge dem i sekkene med samme flagg. Fyll sekkene før de blir fullt på samlebåndet. Elitetips er å sortere brevene i haugen med samme flagg, så du har lett dem tilgjengelig innen det neste sekk på riktig flagg du går opp. Av og til blir det dukket opp en gullbrev eller en gullsekk. Gullbrev kan legges i hvilken som helst sekk, og det var kun ett gullbrev for å fylle opp i sekk. Når gullsekken er full, blir både den og alle de andre sekkene løftes av samlebåndet. Bruker du gullbrev i en gullsekk, vil også alle sekkene løftes fra båndsbåndet umiddelbart. La meg se. Ja. Det er jo veldig enkelt, da. Her kan man også se... altså, det går også an å spille med sånn gamepad. Spillet kommer også på Nintendo Switch.
og det er så akkurat så mulig til å ha vanskelighetsgraden her også. Bam, that's. Da setter vi i gang, vi tar Idles. Skal vi se, da er det Ylland som er neste. Vi får bare begynne å sortere dem da. Å herregud, da kommer Finland også. Skal vi se. Å herregud. Åh! Det skjer så mye på en gang allerede. Altså, jeg blir faktisk litt svimmel da. Med at da jeg beveger meg på musa, så beveger kameran, så rister kameran veldig. Og det er faktisk litt plagsomt, egentlig. Ja, nå skjer alt veldig mye fort her. Så er det best å holde kåken oppe, da. Det kommer stadig nye brev. Nei, din gutt, det kommer stadig brev. Ja. Ok, ok. Ja, sorter. Det er bare svenske. Ja, nå har jeg faktisk ryddet veldig mye her, og så bare... My god! Så målet mitt, det er å få tak i gull. Og gullmedalje skal jeg klare i dag. Herregud, det er så mye. Er det alt? Oi, det kommer mye her ting her. Her kommer Sverige nå. Storbritannia. Seriøs og latt, ha det litt med ro da, kompis. Jeg ser, Finland der. Nå har jeg bare fått svenske, mange svenske. Ja, slapp. Å, herregud. Jeg ser, nå er det Tyskland som dukker opp her. Åh. Nei, nå er det like før. Det er like før. Jeg klarer det her. Da er det Frankrike som tok opp. Å
Spania også. Jeg sparer det her til Jeg kan ikke se noen gullsekk her da. Og busa også. Oh my god. Japan! Nei! Nei! Det var nesten. Ja. Ok. Wow, det var nervepinne altså. Nå fikk jeg masse achievements. Se da, 8000. 8000 for en gullmedalje. For en gullpokal. Oi. Ja. Jeg synes det var en veldig bra start på dette her, altså. Men det, vi har også minispill her. Ja, en puslespill her. Ja. Ok, vent litt da. Ja, ok. Ja, for det er mange forskjellige puslespill her da. Det er bare de som er låst opp, egentlig. Puslespill kan jeg spille når jeg har disse, egentlig. Ja. Vet du hva? Jeg synes at dette er utrolig morsomt. Utrolig morsomt. Å spille gammelt spill i en ny format. Fantastisk. Vel, jeg tror jeg får runde av her, ja. Så tusen takk for å se på den første episoden med Flåklubba Grand Prix. Trykk en like, og så abonner hvis du er ny! Så ses vi i en annen video. Ha det bra så lenge!